Samme her. Jeg får 5 pluss. Jeg har lyst på 6'er! Du, jeg har en idé. Vi må logge oss inn på Rektor sin PC for å skifte karakterene. Men først, så trenger vi passord. Det fikser jeg. Og nå er du bak i lås og slå. Maggie! Lukk øynene og munnen! Oh shit! Ikke finne film! Åja! Helvete! Jeg vil bare stå! Og jeg filmer. Jeg har lyst på s***! Fram, rett fram, ikke noe annet sted. Limbo! Snart under, kom igjen, litt lenger ned, litt lenger ned. Litt lenger ned. Åh, da er det limbo! Sånn, du legger deg ned! Lenger ned! Du må lenger ned nå der, ass! Sånn, du legger deg ned! En gang til! Nei, den er den. Nei! Klar, klar, ferdig, gå! Ferdig nå?